Kjære Kjersti og Erik, velkommen til denne lille oppsummeringen av Kønbeinfestivalens fagdag I 2023, 10-årsjubileet for Kønbeinfestivalen. Hallo for deg, begge to. Hallo, hallo. Hei, og takk. Erik, du næringssjef I Stange kommune, og Kjersti, du kultursjef. Og her I, under årets festival så gjorde vi rett og slett et samarbeid om fagdag. Spør deg først, Erik, hva sitter du igjen med av inntrykk etter dette samarbeidet om å ha en fagdag for å få kultur for næring til å møtes og snakke sammen? Ja, det vel akkurat det som gjorde det spennende, bortsett fra at Kjersti har jo, og hennes team har jo laget en fantastisk 10-årsjubileum. Men det å trekke inn det med næring og koble det her sammen I større grad og se kultur og og kultur også næring. Det en spennende tanke og veldig bra for Stange I forhold til totale samholdet, tenker jeg. Mm. Og du, Kjersti, med alle kulturaktivitetene, og plutselig får du næringsfolk opp I fanget? Jeg synes jo at Kønbein 10 år ble en solid kinaputt som virkelig satte merker etter seg I Stangebygda. Jeg synes jo at det var utrolig spennende at vi nettopp klarte å mobilisere mye bredere enn vi har gjort tidligere, og at vi har sett starten på en forankring av festivalen og det arbeid som skal skje fremover. Jeg jo veldig spent på hvor vi skal ta Kønbeinfestivalen de kommende årene. Så det å få et kunnskapsgrunnlag, få innspill fra et bredt lag av folk og næring I Stange, det viktig for meg. Vi hadde jo flere foredragsholdere. Morten Midtlin, tidligere kultursjef I Stange, var jo inne og fortalte litt om hvordan de tenkte I oppstarten av festivalen. Har du noen kommentarer og tanker rundt hva Morten kunne fortelle om oppstarten av festivalen I forhold til hvor det har landet etter 10 år? Ja, jeg synes det var veldig spennende å høre om oppstarten, og det som jeg ser at den røde tråden, det jo at både festivalen, men også arrangementene våre generelt har vært en viktig del av en strategi for å løfte Stange, for at Stange skal synes I terrenget og for å bidra til et attraktivt, bredt og godt kulturtilbud. Og så handler det litt om lokalsamfunn og stedsutvikling og de tingene der som vi opptatt av I Stange. Vi må synes I terrenget, og Kønbein vært en viktig del av det. Så når du googler Stange nå, vet du, og du skal, liksom, du skal på jobbintervju I Stange, og så tenker du hva slags stelle dette her, så dukker opp masse fine bilder fra aktiviteter som vi har hatt. Det synes jeg veldig bra. Ja, det stas det også. Erik, hva tenker du for hva Morten Ja, nei, jeg ble litt overrasket når Morten holdt innlegget, for han tenkte på kønn og band, ikke sant? Band som jeg da I kallet popgruppe eller noe, den ting jeg har ikke slått med. Du ser jo hva som bak meg, jeg bor jo midt på et jorde selv, og tenker bare åkere og jorde og kønnband, så det var litt artig. Men I seg selv så har vi jo lansert Norges Grønne Lunge etterpå, og vi har tatt med våre berømte seeding, eller spire, eller hva noen skal kalle den, og det henger veldig godt sammen der da. Dette Kønbein, og vi avslutter da sesongen med da det som grønt I starten, det blir jo da gult og klart å høstes, så da det en fin type høsttokkefest, altså det en veldig fin ramme, så det var godt tenkt, og så har vi jo da utviklet egentlig hele konseptet da, fra spire til ferdig produkt etterpå, så det egentlig morsomt å få refleksjon tilbake for 10 år siden, og se egentlig hvor vi I dag. Så jeg lærte meg at band ikke bare et band rundt noen kønn. Det en veldig, veldig morsom sånn dialektisk vri der. Det det, absolutt. Jeg burde tatt den, men det gjorde jeg ikke. Enkelt skjer. Nei, men en annen ting som du bidrar med, Erik, som jeg synes var veldig bra når vi jobbet I konseptfasen, det var så kan vi finne flere ord som beskriver på en måte hva vi vil med det her, og da kom du med et dialektord. Husker du det? Ja, det vel øst, det da. Ja, du sa øst. Ikke fordi vi introverte, men det jo vi har jo bena på jorda, og vi liker jo på en måte å samarbeide, og det mange som har et stort ønske da, om å samarbeide Stange, og nysgjerrig på andre. Det en god egenskap. Mm. Vi hadde jo en annen foredragsholder, Jostein Forsberg, fra Notodden Blues Festival, og du, Kjersti, har jo vært på det symposiet, eller I hvert fall den fagsamlingen som de har på Bluesfestivalen.
Uten å sette lista, henge lista for høyt, men altså, er vi på vei i riktig retning med vår fagdag? Jeg tror at vi har i hvert fall begynt å nøste litt i noe som kan bli veldig spennende. Men på Notodden så har de hatt bluesfestival i 35 år. Og bluesfestivalen har i takt med byen vokst og endret seg til å virke liksom gripe tak i identiteten og folkesjela på Notodden. Og samtidig så har jo bluesfestivalen vært en destinasjon i seg selv, og som har utviklet Notodden samfunnet over tid. Og der er det veldig mye spennende å lære og hente. Også måten man har jobbet sammen med næringsliv og andre samfunnsaktører for å bidra til verdiskapingen. Rett og slett både for hver enkelt innbygger, men også for hele Notodden som by og som kommune. Så det er veldig mye å lære, veldig inspirerende. Og jeg håper vi kan fortsette med et fagseminar på Kønven, som nettopp er med på og koordinere oss og inspirere hverandre og løfte stammesamfunnet i flokk, rett og slett. Apropos inspirasjon, Erik, du nevnte Seeding, Spira til Linda Bakke. Linda var jo også pratet, men det var også Geir Langseth fra Felleskjøpet. Og der skjedde det et eller annet mellom dem to som var ganske konstruktivt og inspirerende. Ja, vi har jo brukt litt energi på å markedsføre Seedingen vår, som er jo 13,5 meter. Den originale er jo 13,5 meter høy i polert stål som står på utehuskrysset, som jeg er veldig stolt av, og spesielt at vi fikk den til å stå akkurat der. Og det er jo videreutvikling av de tingene. Hvordan skal vi på en måte kunne bruke den, om det er på en projisering på en vegg, på siloen eller andre plasser, det er jo... Det ga inspirasjon til en Geir i Felleskjøpet, og for Linda, tror jeg, som ser at det er flere som engasjerer seg da, i Seeding og synes at dette er et fantastisk produkt å jobbe videre med. Og morsomt, da, selvfølgelig. Det... Ja, det er flere enn Geir og Linda som har tanker om hva den siloen kan brukes til for tiden. Uten å si for mye, kanskje, om det? Ja, vi har fundert på den både enomrettingen, men vi får kanskje holde det hemmelig. Om ikke hemmelig, så er det litt off the record til vi har kommet litt lenger. Foreløpig er vi jo på et veldig tankestadie, og det å lansere ting da, det kan jo bli folk blir skuffet på forhånd. Sitte for det til. Så får vi se hva det bringer. Ja, det er sant. Tone Stræte fra Pilgrimssenteret på Hamar, hun har holdt også et foredrag, Erik, og hun kom inn på dette med antall overnattinger som pilgrimer legger igjen i sesongen gjennom Stange. Det var et ganske imponerende tall. Ja, det er det. For den som på en måte ferdes mye langs Vestbygdvegen, så var det imponerende tall, men samtidig litt veldig overraskende, for det er veldig mange som går gjennom, som bruker går pilgrimsleden på sommerhalvåret. Så det er en viktig del å ha overnatting, og ha ikke bare hoteller da, som Hamar har å by på, men også type gårdshus, da. Litt mer, ikke autentisk kanskje, men litt mer nedpå, på en måte litt annet sted å bo enn på et hotell. Så det er en viktig del at vi har ulike overnattingssteder i Stange som er litt forskjellig med til kvalitet, så i hvert fall forskjellige typer da, fra store gårdshus til små hytter og eventuelt i Gapahuk hvis du foretrykker det. Ja. Kjersti, samtidig så er jo på en måte pilgrimsleden også tuftet veldig mye på kulturarv og formidling. Og det er jo en rik historie å fortelle og formidle gjennom det stangelandskapet som en pilgrimsleden går i. Ja, der er det inne på noe som er veldig viktig for meg, og det er jo at hvis vi skal jobbe med kultur og kulturformidling, så må det være med rot i noe som er nettopp oss, som en Erik sier. Og langs med pilgrimsleden, som jo har en mange hundre års tradisjon, så ligger det steller og hendelser, og det er refererte folk, og vi har et både kulturlandskap og en natur som er viktig å både forvalte og bruke på riktig måte.
Og vi har jo Norges største historielag her på Stange, så bare der skulle jo tilsi at vi vet veldig mye om kulturarven vår, og den veldig spennende og unik, og i et møte mellom kultur og opplevelser og utvikling av lokalsamfunn, nærmiljøer, og det å være en besøkskommune, her har vi masse gull, og vi har kanskje et uforløst potensial i forhold til næringsutvikling også. Og så vil jeg vel si at programmessig på årets Kønbeinfestival så gjorde dere et veldig spennende og kanskje viktig grep. Det å gå fra på en måte få inn ferdige artister som fremfører ting de har på repertoaret, til å bestille et eget verk som urfremføres og som knyttet til kommunen og Stange. Fortell litt om det, Kjersti. Hvordan opplevde du den prosessen og resultatet? Ah, vet du, det var egentlig en fantastisk prosess. Vi var jo veldig spente på når vi utlyste og gikk ut ganske bredt uten å sette noen begrensninger egentlig på for eksempel sjanger eller innhold, så fikk vi et resultat som nettopp tok veldig fatt i det som spesielt for oss. Og når det kom fram musikalsk og visuelt som en av konsertene under årets Kønben, så var det virkelig helt magisk. Det var rørende, og det var sterkt, og det var, ja, det var full kok og en kjempestor opplevelse. Så jeg må si, det var helt fantastisk. Så hvis vi får muligheten til å gjøre noe lignende, så vil jeg ikke nøle med å gjøre det en til en. Men jeg vet ikke om vi kommer dit, men det var en gjennomført strålende opplevelse fra ende til annen. Erik, jeg så du satt på første rad og var publikummer. Ja, på lørdagen gjorde jeg det. Det var helt magisk. Det eneste som var ulempen på første rad, det var at jeg så ikke de flotte bildene. Så jeg var litt skakk i naken. Ja. Men det var jo fantastiske film i tillegg til selve framførelsen som forsterker jo det der ekstremt mye, Kjersti. Det var imponerende arbeid som du har fått noen til å gjøre for oss. Så det kult. Dette på en måte vårt da. Ja, det vårt. Og det at man i verket hadde vært ute og høstet lyder og bilder fra Stangesamfunnet. Man hadde spilt på spira. Man var på Atlantstad, fant noen gamle akkevittpinner, lagde lyder av det. Og altså Stange jo så malerisk vakker at de bilder om som profesjonell fotograf Jan Tore Øverstad presenterte for oss, var jo helt... Ja, det må jo bare bli fint med utgangspunkt i denne kommunen. Så ja, veldig fornøyd. Jeg tror det verket er et musikalsk... En musikalsk opplevelse hvor stangesokninger kan kjenne seg igjen som en stangesokning. Det er ganske magisk. Og det at vi bygger identitet gjennom musikk. Personlig så synes jeg jo at musikken nettopp sånn at man blir hensatt til en annen tid, til noen opplevelser, eller du kan kjenne lukter eller sanse ting, fordi at musikken sender deg ut på en reise. Og det til gjenkjennelseseffekt, og det gjorde dette i verket. Så det gjorde det det skulle, og det var en kjempefin opplevelse. Og det at vi også hadde med på laget Knut Anders Sørum, som har skrivet tekster på dialekt, ikke sant, gjør at dette blir virkelig autentisk, og det er skrivet til oss. Så dette skal vi også bruke videre. Du, Kjersti, begge disse to karer som hadde skrevet dette verket, de kom jo fra den andre siden av Mjøsa. Og vi hører jo til samme regionen, Mjøsregionen, alle vi som bor her. Men du var jo kultursjef i Østre Toten kommune før du begynte i Stange. Og der er det jo en næringsaktør som heter Seriøst Firma. Og Helle Therese Kongsrud var jo også gjest og holdt et lite foredrag og innlegg under fagdagen vår. Og siden du kjenner til denne historien med Seriøst Firma, kan ikke du si litt om hva du vet om den næringsaktiviteten som Seriøst Firma driver innenfor kultursektoren? Ja, Seriøst Firma er jo et firma, et humorfirma, men som driver seriøst business. Vi kjenner jo en del av porteføljen til Seriøst er jo urbane totninger, og det var jo kanskje der det startet for 15, 16, 17 år siden.
Våren Karl Havar Østby og Gustav Nilsen startet med urbane totninger, og som i løpet av denne perioden har bygd opp en industri og en omsetning som imponerende, og som på sitt største har sysselsatt over 70-75 personer på sommerstid, når sommeren. Og så har de utviklet etter hvert flere bein å stå på, driver med underholdning til næringslivet, de har etter hvert også juleturnéer og andre typer show, er også et management for noen artister som de har i sin stall. Og det sier meg jo at kultur er næring. Altså, dette er en veldig stor aktør, det har jo blitt Norges største sommershow. Og jeg tror det er veldig mye å lære av måten de har jobbet på. Og håpe at også det popper opp flere sånne sterke aktører rundt om i Mjøsdistriktet, for potensialet er veldig, veldig stort, og det er det er noe som folk gikk helt åpenbart. Ja, Erik, du fikk også høre det foredraget til Helle om hvordan de jobber med næringsvirksomheten sin i underholdningsbransjen. Er det inspirerende for Stange? Absolutt. Det er jo, jeg har vært på urbane totninger mange ganger, både med bil og med ribb over Mjøsa. Det er kort imellom Østre Toten og Stange, altså. Og før vi fikk både E6 og jernbane, så var det jo naboen. Det er litt mer kronglet i dag, men før i tiden så var det jo veldig tette naboer. Så vi har jo litt den samme folkesjela, ikke minst. Men det er klart at det å få sånne aktører til og bevise da hvordan det er mulig å sysselsette så mange mennesker og faktisk forhåpentligvis å tjene penger på det. Det er jo inspirerende selvfølgelig, at du kan ikke bare ha kultur som hobby, men faktisk leve av kulturen. Det gjør det jo spesielt innsatt for meg. Og så at for da blir jo på en måte kultur næring, når det ikke bare er noe du driver med på tosdagskvelder, men du driver med det med på hele tid, så er det jo en viktig arbeidsplass som og forhåpentligvis glede og inspirere andre, og ikke minst skaper en mye større attraktivitet da, for kommunen vår. Nå som vi nærmer oss slutten på den praten her, Kjersti, jeg tenker dere to er begge to på en måte fagrepresentanter for en sektor innenfor det totale næringslivet i Stange kommune. Og dere har jo begge to, både Erik, du har jo en næringsplan, og Kjersti har en nylig godkjent kulturplan som er forankret politisk. Er det noe i det dere har erfart i det samarbeidet dere har hatt nå, som kan på en måte belyse de planene dere har, kanskje på en enda mer konkret og aktiv måte? Jeg tror jo at dette her skjæringspunktet, kultur, opplevelser, mat, er noe av det som vi har gjør oss unike, og som vi har veldig mye av, og hvor vi har et potensiale i å kunne utvikle mer. Og der sier kulturplanen litt grann om, og det betyr også at vi må ha arenaer hvor vi kan møtes for å diskutere dette, og jeg håper at fagdagen under Kønven kan bli en sånn årlig møteplass hvor vi kan løfte fram den tematikken. Og Erik? Ja, i næringsplanen så står det jo mye selvfølgelig om å skape arbeidsplasser, men det handler jo om at du må ha attraktivitet da, for arbeidsplassene. Sånn sett er jo kultur viktig for å skape fra å gjøre altså når du er ferdig klokka 4 eller om det er klokka 7 eller når du er ferdig på jobben, det er nummer 1. Og så står det spesifikt i næringsplanen dette med turisme, som er en veldig skjæring mellom kultur og næring. Så vi prøvde å prate om dette med overnatting og pilgrimer, ikke sant? Det er jo en del av turismen, så den er jo godt forankret, men ut fra det vi har gjort nå i disse dager med Kønban, så kan det hende at vi skal spisse næringsplanen litt mer og dra på en måte mer inn det vi har erfart da, og satse på videre. Og ja, løfte enda mer opp i planen og inn i planen. Ja. Næringsrådgiver Berthe Sollerud var jo til stede også på fagdagen vår. Og da får du regionale perspektiv inn. Er det noen tanker vi kan kaste inn i oppsummeringen knyttet til samarbeid i regionen, selv om det er en Stange-festival, om det regionale perspektivet? Ja, vi jobber jo tett sammen med
sammen med spesielt Hamar og Løten på næringssamarbeid, og Berthe er jo ansatt delvis i Stanga som jo næringsrådgiver på en måte i Hamar-regionen, så er jo Hamar-regionen for de tre kommunene. Så det tette samarbeidet er viktig, og jeg har sagt det hele tiden at vi er avhengig av Hamar, som på en måte kaller vår nærmeste by. Og så mener jeg jo at Hamar er avhengig av Stange og Løten, altså, som omlandet, som på en måte bygger opp under byen, og som har andre kvaliteter enn en bysenter har, da, som vi har definitivt på bygda og i Stange og i Stange Vestbygd. Du ser sikkert det samme, Kjersti. Det gjør vi helt sikkert. Og det som i hvert fall kan konkludere meg er at for kulturpublikum så er ikke kommunegrensene viktig. Så det som skjer her er viktig for folk på Hamar og Løten og vice versa. Så det å vete om hverandre og spille på hverandres styrker og løfte hverandre fram, det heier jeg veldig på. Kan dere helt til slutt bare si noe om forventninger nå videre til prosess fram til neste års festival? Ja, Erik først kanskje? Forventning neste år er at vi klarer å ha en sånn type næringsforedrag også neste år. Vi hadde mange nå. Det er mulig at vi skal tighte litt mer og lage litt mer kompakt, sånn umiddelbart. Jeg synes det var veldig inspirerende å ha med ungdommen. Vi hadde jo ungdommen inne som fortalte om fremtiden i landbruket. Det var ikke helt uille for sønnen min og en av dem som prater, men Jantor synes jeg det var utrolig morsomt. Så vi har den på en side, og så har vi da på siste dagen på avslutningen, Kjersti, så hadde vi jo Lars Alau, som er pensjonert bonde, som må fortelle litt om historien tilbake. Da får du et veldig interessant da, perspektiv fra på en måte, de som er i startgruppa til de som har erfaring bak seg, og kan fortelle litt om hvordan ting var. Og fremdeles er vital. Og ønske å bidra inn i Stange. Så klart, vi har jo fra 20-åringer til 80-åringer som har mye å bidra med. Det var veldig inspirerende. Ja, for min del så var jo 10-årsjubileet en mulighet til å for det første lage en skikkelig krutpartiet. Det mener jeg at vi klarte. Men det gir også muligheten til å ta en fot i bakken og se hvilken retning er vi skal gå nå. For meg så er det kjempeviktig at Trøndelagsfestivalen blir utviklet sammen med lokalsamfunnet i fortsettelsen, og at vi kanskje får noen mer nyskapninger, men også at vi skal beholde kjernen av det som vi er veldig glad i. Så det er et viktig arbeid som starter allerede nå, som går på å forankre og foredle sammen med næringssektører og befolkningen der ute, og at vi får den gode koblingen mellom alle som har lyst til å være med på dette der. Så om det er fagdag, eller om det er barneprogram, eller om det er sammen med frivillige lag og foreninger, eller om det er profesjonelle kunstnere og kulturaktører, alt dette skal bli en solid lapphus også til neste år. Veldig hyggelig å høre. Lapskaus er noe som de fleste generasjoner liker. Det høres bra, Kjersti. Takk til deg, Erik, og takk til deg, Kjersti, for at vi fikk tatt denne oppsummeringspraten. Og til deg som har sett og hørt dette her nå, så ligger altså flesteparten av de foredragene og innspillene på fagdagen tilgjengelig på YouTube-kanalen til Stange kommune. Pluss at vi også har lagd podcaster og samtaler med samtlige artister under festivalen, så det blir også mulighet til å bli litt kjent med de artistene som var på 10-årsjubileet vårt. Og så håper vi at vi ses i neste Kønland-festival. Takk for praten. Tusen takk. Ha det godt.